Hei, velkommen til TechNytt, og i dag skal vi snakke om LGs nye telefon, reklame fra YouTube og Nvidia sitt nye grafikkort. LG har slått ut nylig sin nye telefon, B10, med to skjermer. Den ene skjermen er en vanlig størrelse, den andre er lagt for notifikasjoner og klokker. Denne gangen så har LG satsa på video, der de har blant annet har 16 megapiksler på kamera bak, hvor du kan filme i 4K i 16.9 eller 21.9. Videoappen som følger med er ganske proft med lydmonitor og redigeringsmuligheter. Du har også to kameraer foran, som på 5 megapiksler for å få ganske brede selfies. YouTube er verdens største og gratis, men ikke reklamefrie videostreamtjeneste. Men i flere år så har de diskutert om de skulle lage et abonnementstjeneste som gjør at du kan betale en viss sum i måneden og slippe reklamen. Det ryktes at tjenesten kommer til å koste rundt $10, eller det samme som rundt 100 kroner. Her er meg i Norge. Nvidia har hatt en hemmelig pressekonferanse der de har vist frem det som kan være det nye grafikkortet til Nvidia, med to grafikkortskjermer. Det ryktes at det skal være GM200-kjernen, som er i GTX 980 Ti og Titan X. Og hvis du kombinerer to av disse her, så det også kan bli opp til 24 GB videominne, så kan dette være et ganske solid kort. Dette kan bli den første dobbeltkjernemodellen de har lagt siden Titan Z. Man kan komme snart. Linker til kilder er nede i beskrivelsen, og hvis du har forslag til nyhetssaker jeg skal ta opp neste uke, så skriv nede i kommentarene, og trykk like hvis du likte videoen, og abonner for mer.